Ja da. Vivino-appen, bruker du den? Eller? Ja, bruker jeg. Gjør du det? Ja. For de som ikke catcher helt det, det da en app som du kan ta bilder av etiketten på vinflaska. Så kom... Etiketten til vinflaska? Ja. Eller etiketten? Etiketten? Ja. Eller hva sier jeg? Etiketten til vinflaska. Altså etikette jo hvordan du oppfører det. Etiketten? Ja. Ja, hva det jeg skal si da? Etikett? Etikett, jeg skjønner ikke hva du sier forskjellig, du sier det bare samme gjentar du. Men nei, etikette, vet, det jo normer og regler for hvordan oppfører seg ordentlig. Ja, etikette, ja. Ja, det med. Hva det jeg sier da? Du sa etiketten på vinflaska. Ja. Ja, det etiketten. Etiketten? Ja, det et annet tonefall. Ja, og beklager ja. Deres majestet, ja, det sa jeg feil ord. Ja, la feil trykk på ordet. Etiketten på vinflaska. Ja, der vi, ja. Ja. Hvorfor skal jeg si det? Jeg vet ikke. Jo, Vivino. Ja, en app.